Når vi ser alvor i situasjonen her, så vet vi at dagens finanskrise et lite parentes i forhold til de miljøutfordringene som vi har. Og vi forventer at politikerne da, ikke bare i Norge, men verden over, innser alvor i situasjonen når det gjelder de utfordringene når det gjelder klima og miljø. Så hører vi nå fra Poznan at de industrialiserte landene ikke vil bidra og forplikte seg til å være med og betale for klimautfordringene i de fattige landene. Vi har også fram ut en rapport hvor vi sa at vi måtte sette menneskerettighetene i sentrum i klimapolitikken. Det tror jeg er veldig viktig og avgjørende. Og det som rapporten peker på, det er at rike land spesielt bryter menneskerettigheter, og vi tar ikke global oppvarming på alvor. Fordi vi vet at disse klimaendringene har ført til flommer, til tornadoer, vi vet at de har ført til tørke, til stigende havnivå og uforutbare sesonger. Så ser vi at de som trenger det mest får feilslåtte avlinger, vi ser ødelagte hjemme, mannmangel og helserelaterte sykdommer. I 1948 ble verdenserklæringen om menneskerettigheter skrevet under. Da kunne ikke de se for seg selvsagt de klimautfordringene som vi nå har. Derfor er det nødvendig med ny lovgivning her. Så vet vi også at klimagassutslippene har økt med over 10% fra 1990-nivå, og det fører til økt risiko for global oppvarming og kritiske CO2-utslipp. Og derfor vet vi at vi er nødt for å redusere utslippene med minst 80% fra 1990-nivå. Og så vet vi også at det behøver ikke koste all verden hvis vi sammenligner med det som jeg nevnte før med denne klimakrisen. Hvis de rike landene i verden setter av 5% USA nå har brukt på finanskrisen, så kan vi løse problemet. FNs klimapanel slo fast at klimaendringene allerede i 2020 kan føre til at avlinger i Afrika blir redusert med over 50%, og over en halv million mennesker som i dag bor på øyer står i fare for at deres hjemme vil synke under havnivå. Derfor så tror jeg at det er veldig viktig at vi setter menneskerettigheter i sentrum når vi skal snakke om klima og miljø. Og her i Norge har vi altså en mulighet fordi at vi skal ha valg til neste høst. Vi må utfordre politikerne fra nå av og fram til valget. For dette er ikke nok at vi kjøper oss klimakvoter. For det er ikke tilstrekkelig til å løse utfordringene. Men det er jo klart at å kjøpe klimakvoter kan være et tilleggsvirkemiddel. Dette med å få gjort noe på dette området, det er altså politikk. Og så er det at vi jobber sammen. Jeg tror at bevegelser som dette sammen med fagbevegelsen kan gjøre mye. Og vi må få politikerne engasjert. Vi må stille spørsmål til politikerne. Vi må tvinge politikerne til å sette dette på dagsordenen.